Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på Upclose TV. 2019 på hell, og 2020 rett rundt hjørnet. Og her i dag så skal vi oppsummere året 2019 med dere. Og med meg har jeg Hanna Taugbøl fra Julia Bladet. Hallo. Steffen Lundberg fra Instagram. Hei, hei. Og Tina Modelia, CEO for Modelia Media. Hei. Og selvfølgelig meg, Ole Johannes Farkingstad, programleder. Yay! Yay! La oss oppsummere året. Ja, hallo folkens. Hvordan har dere det? Det går bra. Det går bra. Veldig bra. Vi hadde jo julebord i går med hele Modelia Media-gjengen, så det var jo veldig gøy. Det var veldig gøy. Jeg litt fyllesyk i dag, så, men sånn livet av det. Men. Men det jo sånn livet når du går på julebord, og så bare blir det masse forskjellige ting, og så bare plutselig så våkner du opp dagen etterpå, og bare, shit, jeg var på julebord i går. Når la dere dere i går? Nei, jeg la meg rundt sånn 5. Jeg var i seng sånn 11:45, jeg. Jeg trodde jeg skulle legge meg klokken 1, men så kom jeg på at nei, Tina har jo nøkkelen min i veska si. Oh, så da måtte jeg ta trikken til nei, så jeg måtte ta trikken til Frogner og hente nøkkelen, og så ta trikken tilbake igjen. Og så låse meg inn, og så sove. Ja. Det ulempen med at kjæreste godt ikke single. Jeg la meg faktisk rundt 12. Oi, herre. Så det var bare jeg som var ute til nattens morgens, begynte, ble morgenskog til seg. Det høres ut som tidenes kjedeligste julebord. Nei, jeg bare gikk og la oss klokka 12. Ja, men jeg stakk av gårde fordi jeg skulle ta et glass vin med en fyr, og så gikk vi ut på byen, jeg og han fyret, sant? Ja. Ja, det var koselig. Ja, det var det. Ja. Men nok om det, vi trenger ikke snakke om det. Jeg tenker vi skal begynne på recappingen, jeg. For det her 2019 har jo vært egentlig et ganske innholdsrikt år, tenker jeg i hvert fall. Hva tenker dere? Absolutt. Hva er høydepunktet ditt fra 2019, Hanna? Jeg ga ut en bok, da. Ja, herregud, du har gitt ut en bok. Ja, hvordan går det med osteglede? Vet du hva, jeg vet faktisk ikke. Jeg har ikke sjekket noen salgstall, for da ble jeg så stresset. Men jeg tror det går bra, jeg ser at folk har kjøpt den. Du da, Steffen, du styrer på Instagram. Ja, det gjør jeg det. Høydepunkt, for eksempel Bali-turen og Thailand. Da. Mm. Det var veldig gøy. Og ikke minst samarbeid med Samsung. Det koselig. Det to absolutt høydepunkt. Du da, Tina? Start å satse for fullt på Modelia Media. Ja, for det har jo gått veldig bra denne høsten. Du får jo bare flere og flere kunder og mer ting å gjøre. Det har vært veldig, veldig gøy. Så ja, det jo grunnet alle dere som sitter rundt bordet. Ja! Og en stor cred til dere. Og så dannet nye relasjoner på ulike måter. Det er fint. Men hvis vi skal se på mitt høydepunkt da, så er det jo faktisk det at jeg har fått lov til å bli med og ta over og bli programleder her på Upclose TV. Da. Det har vært et stort høydepunkt for meg. Fordi året 2019 startet egentlig litt sånn vanskelig for min del. Og så kom jeg til høsten, tenkte hva skal jeg gjøre nå? Og så kommer Tina. Vil du ta over Upclose TV? Og jeg bare, ja. For jeg og Tina snakket faktisk om dette for 2 år siden, og da skulle liksom 2018 skulle være våres år. Men det ble ikke noe galt. Så ble ikke det da, nei. Nei. Men så kom vi tilbake. Ja, nå kom vi tilbake. Så nå er vi i gang med Upclose TV, og det er utrolig, utrolig kjekt. Og du gjør det så bra. Ja, det gjør så det gøy. Så bra. Gleder meg så til 2020. Det er kjempekjekt. Jeg gleder meg. 2020 skal være året. Yes. Våres år. Men hvis vi hopper i gang med, for vi har en del saker vi skal gjennom her i dag. Så hvis vi begynner med Murdoch, fordi alle dere kjenner til Murdoch, ikke sant? Jeg liker ikke barn. Fordi Murdoch har jo hatt et ganske stort image-skifte i 2019. Han har tidligere vært en sånn humorbasert YouTuber som har lagt humorvideoer og blitt kåret til årets morsomste 3 år på rad i Gullsnutten. Men han bytta navn til Mumi, og hva tenkte dere om det når dere så den musikkvideoen første gangen? Hva tenkte du, Tina? Jeg har jo aldri fulgt sånn veldig regelmessig på hva han har lagt ut, men jeg visste jo godt hvem han var og sånn, men jeg ble jo liksom wow når jeg fikk høre om den videoen han hadde lagt ut, og jeg så den. Det var litt sånn, hva skjedde nå? Men han har vel vært litt sånn åpen om det før, at han ikke liker at idolet hans blir bare relatert liksom til barn og sånn. Så jeg ble litt sånn, oi. Jeg har liksom litt blandede følelser angående det. For det er litt sånn der, titlen og innholdet er jo veldig litt
brutalt, synes jeg da. Det veldig rett fram. Men et image shift, det var jo liksom sånn sett, så ser det ut som at det veldig gjennomtenkt noe han har tenkt lenge på, og det at han lagde en musikkvideo for å liksom ha et image shift, det jo en ting, og kan jo være en kul ting, men kanskje akkurat det budskapet og innholdet, jeg litt sånn... Men, men han jo... Han jo en kreativ type, da. Ja, han jo det, hallo. Og for deg som har følt med på influenserne på Dplay, så følte de jo hele reisen hvor han skulle bygge opp denne musikkvideoen og gjøre dette innskiftet. Men samtidig så har han jo vært veldig åpen på at, fordi etter en periode så bytte han jo tilbake til Mørdrag-scenen og lagt en egen kanal for Mumi. Og han har vært åpen om at han har slitt psykisk. Hvordan tenker du, Steffen, det å være en internettpersonlighet og broadcaste livet ditt til alle der ute? Hvordan tror du det går ut over syken til folk? Nei, selvfølgelig, det tar jo på, alt det for å si, for du gjør jo så utrolig mye, og alle ser på en måte hva du gjør. Og, så jeg skjønner jo på en måte det, da. Jeg kjenner meg på en måte litt igjen også, langt ifra som det han sikkert har gjort og opplevd. Men ja, altså, bare den tanken at du føler at du må prestere hele tiden, og du må komme med nye ideer, eller ny video, eller nytt bilde, og sånne ting. Så liksom, det hele tiden, du må gå inn og tenke, og det tar veldig på deg, da. Mm, absolutt. Ja. Og du, Hanna, du veldig ny i dette gamet nå. Du begynte med Julia-bladet og holder på med sosiale medier. Hvordan har den opplevelsen vært? For meg og Julia-bladet? Ja. Jeg var sånn fra starten at dette må jeg ta ganske rolig. Jeg må ta det i mitt tempo. Men jeg har merket det litt etter hvert, at jeg blir veldig stresset. Sånn som Steffen sier, at man går og tenker på man må ha nye ting å komme. Man må være aktuell. Man skal helst være litt mer aktuell enn man var i går. Og Julia-bladet jo allerede så etablert, så det en del man skal leve opp til. Men så har jeg vært litt streng med meg selv, da vært litt sånn skal du ikke tenke, og nå gjør du bare, det bildet var bra nok, på en måte. Absolutt. Det veldig bra at du tenker det så fort som mulig, tenker jeg, for det jo mange som bruker år på å tenke sånn som du gjør nå. Ja, det det. Og jeg tror det var det som skjedde med Mørdrag, står det på en måte, at han kom til et punkt hvor han sleit med hva innen han skulle lage til YouTube, og hva han ville gjøre, og så bare har han den drømmen om å bli artist nede i magen, da. Og så prøver han å gå ut med et bang for å få masse medieoppmerksomhet, og så snubler han kanskje litt, men han har samtidig fått den oppmerksomheten han har hatt lyst til med å nå ut med at nå satser han på musikken, da. Altså... Jeg skjønner han litt i forhold til det med ha en ung seriebase og sånn. Igjen, han gjør det jo, sier det på en litt brutal måte da. Men det er som om folk forventer jo at du er mer i gåstegn perfekt da, når du har unge følgere. Og det er jo ikke, det er jo veldig mye snakk om det, det som innhold for mitt for barn eller ikke, og det jo mange YouTuber som snakker om det. Vi har jo mange YouTuber-venner, Ole. Ja. Og vi har jo hørt at folk synes den biten der kan være litt vanskelig, så jeg skjønner at det kan være litt irriterende, på en måte. Absolutt. Men det jo et poeng at man har et ansvar, men de som ser på, og de som, mange sier også at foreldre har et visst ansvar også, så det jo liksom, det er litt dumt hvis man ikke kan lage innhold man har lyst til, fordi unge følger med, og du har jo ikke lagd innhold egentlig for at unge skal følge med, ikke sant? Det jo litt sånn der balansegreie, så jeg skjønner han. Men alt i alt så tror jeg egentlig at Mørdrag bare hadde lyst til å skape en blest for å bli artist, og det har sikkert du kjent på selv, dette med å prøve å lykke som artist. Ja, det går på en måte mye av det samme, men samtidig så det jo, sånn som en video så kan du lage på en dag, eller to dager i hvert fall når det veldig hyppige videoer som skal ut, men en sang du legger veldig ofte mer i det. Og så det jo veldig gøy å kunne blande det, og du har jo, men det kan være litt skummelt også egentlig, fordi noen som helt ukjente kan jo tenke, ok, nå vil jeg bli artist, og hva slags musikk skal jeg lage og sånn, men når du YouTuber, så det på en måte så mange andre ting du også skal tenke på da, som blir jo veldig naturlig, men det jeg merket jo det at det var jo veldig mange som hadde mye å si på det at jeg skulle gi musikk, og hvordan blir det i forhold til merkevaren og sånn, når jeg skulle liksom blande de tingene da. Så det liksom en utfordring, men samtidig så får man jo mange fordeler ved det også. Ja. Men det jo veldig gøy å holde på med musikk, synes jeg da. Ja, for det jo mange som egentlig snakker en del om dette med
och blanda av märkevaran med massa forskjellige ting att du egentligen måste ha en konkret ting att satsa på, men jag tror det bara är bra att mangfald är egentligen. Och så tror jag man lär sig som man medans man går. 2019 har ju varit präglat en del av klimasnack och klimaangst. Massor med Greta Thunberg. Och Donald Trump och Sofia Elise, inte minst. För här i Norge så har ju Sofia Elise haft sin egen serie som omhandlar diverse ting inför klima och sånt ting då, och runt valkampen som var nu i höst. Men vad tänker man egentligen om Sofia Elise? Føler dere noen ganger at hun kan være litt sånn dobbelt moralske ting hun sier? For hun har jo kommet med dette kjente ordtrykket, eller uttrykket. Det er bedre å ha ingen moral, nei, det er bedre å ha dobbelt moral enn ingen moral i det hele tatt. Det var akkurat det jeg skulle si, var det ikke Petter Stordalen som sa det? Ja, men det var først Sofie Elise, han har tatt det fra... Ja. Seriøst? Ja. Oi, det vi sa det på bloggerne i sånn 2015 eller noe, ja, seriøst? Men så for Sofie Elise, hun gir jo veldig masse forskjellig. Hun tar en operasjon, og så sier hun angrer på henne, så tar hun antibars igjen, og så tar hun det ut, men så tar hun det inn igjen. Så hun gir jo masse forskjellige ting hele tiden. Hva tenker dere om Sofie Elise egentlig? Men det er jo også dette hvis vi tenker på Sofie Elise og klima. Da. For hun har jo snakket høyt om klimasaken, men samtidig så fyker hun rundt over hele verden, og reiser på turer, og nå skal hun flytte til Tromsø i tillegg, og pendle etter frem fra Tromsø. Hva tenker du om det å skrike ut om at du er så fokusert på klima, så tar du fly nesten flere ganger i måneden? Altså, jeg blir jo litt skeptisk til det hun sier, for å være ærlig. Egentlig så synes jeg at hun sier mye bra, og hun oppmuntrer til mye bra innimellom. Men så er det det hun gjør selv, som for eksempel at hun står på, hopper i fontena på Youngstorg og sånn, sammen med alle andre, og så tar hun flyet til Hawaii. Og så sier hun at hun skal plukke plast på stranda i Hawaii. Mm. Men det er jo ikke derfor hun drar dit. Og altså, hva godt gjør det? Man blir litt, jeg personlig, blir litt skeptisk til om hun egentlig mener det, eller om hun sier det fordi hun vet at det er inn å være miljøvennlig, rett og slett. Sammen når hun snakker om å flytte til Tromsø, da må hun fly, for det går ikke an å ta tog, og det er jo i og for seg greit nok. Men det er jo sånn, vi kan ikke... Det er jo vanskelig, fordi folk vil jo reise, folk vil jo oppleve, en del av jobben til bloggere og youtuberer er jo nettopp det å dokumentere. Og det kjenner jo du en del til, Steffen, dette med dokumentering og reising og sånne ting. Får du noen gang klimaangst når du skal fly ned til nye steder? Personlig, så... Nei, men personlig, altså helt ærlig, jeg får ikke noe angst, eller jeg tenker det egentlig ikke på, men selvfølgelig, det ligger jo underbevisstheten hva folk tänker, men jag har aldrig fått några kommentarer på det, så jag är ju långt ifrån så sinnsikt stor liksom. Mm. Men alltså det jag tänker är på något att hvis du är flink, för du kan inte göra absolut allt. Men hvis du då är flinkare på att göra andra ting som du kan göra för att bidra till att förbättra klimatet, så känner jag på något sätt, så länge du gör lite, så är det i alla fall bättre än ingenting. Og, men ja, altså selvfølgelig liksom, nå flyr ikke jeg så utrolig mye heller da, men altså fly, ja, jeg vet ikke, jeg er ikke så veldig sånn imot det på en måte, men selvfølgelig så er jeg enig med at man kan begrense det litt, men igjen så kan du gjøre det eller andre ting i hverdagen også. Alle kan bidra på sine forskjellige måter, det er enkle tiltak du kan gjøre i hverdagen for å skapa en litt bedre hverdag og et litt bedre klima og miljø da. Og du, Tina, du har jo fokusert litt mer på en sånn mer vegansk livsstil, vegetariansk livsstil det siste året. Hvordan synes du det har gått? Grunnen til at jeg synes at det har vært ganske enkelt er fordi det har kommet så mange bra alternativer. Jeg synes vegetarianske kjøttboller er så godt. Og det er sånn, det smaker jo, jeg husker jo nesten ikke, nå er det lenge siden jeg smakte ordentlig kjøttboller, men det smaker liksom ikke noe, det er ikke noe sånn at jeg savner noe ved de med kjøtt da. Men jeg er ikke sånn, jeg sier ikke, å jeg er vegetarianer, sånn, for jeg tenker liksom, ok, hvis for eksempel mamma lager en lasagne hjemme, så gidder ikke jeg å liksom pirke ut kjøtt. Altså det blir litt sånn der, jeg føler at det hjelper ingen hvis jeg sitter og gjør det. Så, men jeg synes, når det er gode alternativer, så liker jeg å velge det. Som på julebord i går, vegetariansk pizza. Ja. Men det er, jeg synes jo det er godt, og da gjør det på en måte ikke noe for meg da. Men så det er jo en litt sånn god følelse, jeg tenker at det kan hjelpe litt. Men, ikke sant? Så
Så er jeg en person, men det hjelper jo når, jo flere som gjør det. Men ja, jeg tenker der hvor det på en måte er enkelt for seg da. Derfor synes jeg det der med fly og sånn er veldig vanskelig, fordi, som for eksempel jeg da, jeg liker jo å dra til USA, men det er sånn, alle kan jo ikke få en seilbåt sånn som Greta, liksom, nei, nei. Og bruke 2 uker hver gang på å dra dit. Nå reiser jo ikke jeg veldig mye heller, men det er liksom der hvor alternativene er enkle da, og for eksempel bare kutte ut kjøtt noen ganger, da synes jeg på en måte det er litt enklere å få til da. Absolutt. Så det med Sofie Lisson, jeg synes det er skikkelig vanskelig ting da. For hun reiser jo mye for jobb og sånn. Men hun, men jeg tror hun egentlig bryr seg. Jeg tror hun mener det når vi skal fokusere på det. Men, ja, ja. Det. Men jeg skjønner at folk blir litt irriterte når hun, hvis hun klager på at andre ikke gjør sånn, og så ja, gjør hun omvendt selv også. Det, ja, den skjønner jeg. Jeg har jo selv sett den serien hun gjorde med TV2 i forbindelse med valget. Og jeg fikk et veldig mye bedre inntrykk av Sofie Elise gjennom den serien. Og det skapte et bedre inntrykk for meg av henne. Men samtidig så er det jo vanskelig å vite når ofte at hun sier en ting, og så mener hun noe annet i et annet øyeblikk, liksom. Men jeg føler det blir litt feil å ikke kunne, at man ikke skal kunne gjøre noen ting, på en måte. Altså, man må, det må gå an å bry seg om klima, og så gjøre mye bra. Men at man ikke, at man, altså, skal man da aldri kjøre bil, og aldri spise kjøtt, og aldri, ikke gjøre liksom noen ting. Det skal, jeg tenker, det må jo gå an å, ja, ja, liksom, gå litt på begge deler. Men jeg skjønner jo greia. Mm. Men det handler jo egentlig ikke om å, liksom, at man ikke skal gjøre noe, og så gjøre noe annet. Altså, det blir så vanskelig. Men det som jeg stusser litt på med Sofie Elise, for eksempel, er at hun unnskylder det veldig. Med at, altså, for eksempel at hun var på Hawaii da, og så sier hun, nå skal jeg skal dra dit for å plukke plass på stranda. Vi skjønner jo at det ikke er det hun skal. Og da blir det ikke så miljøvennlig. Men hvis hun hadde sagt, jeg vil dra på ferie, så er det greit. Selvfølgelig, fordi at jeg tar jo også fly. Og alle, altså det er jo ikke bare å slutte med sånne ting, men det blir litt det at man, når man pakker det inn og sier at jeg velger å ikke gjøre sånn på grunn av dette her, og så gjør man det likevel, så blir det, det er da det blir litt dobbelt moralsk. Så du mener hun sugarcoated litt, på en måte, når hun ja, altså, men det er jo ikke bare, det er jo ikke bare henne, og jeg liker personlig Sofie Elise. Jeg synes hun står for veldig mye bra, så det er jo ikke for å henge henne ut. Det er jo mer det at det blir veldig sånn å peke finger og si at nå, dere får ikke lov til å fly, men jeg skal fly, på en måte. Altså, ja, ja. Hvis man kan heller stå litt mer i det man gjør, og si at man gjør, altså, jeg spiser ikke kjøtt, men jeg tar fly innimellom, så blir det lettere å stå i, da. Absolutt. Men for å konkludere, så Morten Hegseth alltid gjøre det, da. Så er det, ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Ja. Og jeg tror Sofie Elise har en god mening bak det hele, men hun mister kanskje seg selv litt inn i alle disse meningene av og til. Og så trenger man jo ikke overdrive ting som er unødvendig, sånn unødvendig flybruk og sånt. Det blir, ja, ja. Jo, kommer jo litt an på situasjonen, tenker jeg. Det gjør jo det, absolutt. Men hvis vi hopper over til Skal vi danse? For det har jo vært en utrolig stor greie denne høsten. Og vi har jo selv, Mondelia Media, har jo fått vore med på Skal vi danse? Eller ikke vore med å danse, men vi har vore og intervjuet han på. Hva synes du om årets sesong av Skal vi danse, Steffen? Veldig gøy. Det er lenge siden jeg har fulgt med så mye som jeg har gjort nå. Når jeg var mindre, så jeg alltid jeg mamma på Skal vi danse, liksom. Men så har det dabbet litt av. Men nå som jeg har hatt kjære Victor, vet du, med, ja. så må man jo se. Og han var jo så sinnssykt flink også. Kommer til retteplass. Ja, helt sykt. Men nei, det var veldig gøy å se på i år. Det var kjempeflinke alle sammen, og veldig underholdende. Og det har jo vært større fokus på influensere og mer sånn kjendiser vi kjenner til dette året. Men så ser vi jo kommentarfelt på sosiale medier at de voksne klikker og bare, jeg vet ikke hvem disse er, de er ikke kjendiser. Men det de ikke vet er jo at de mener ikke kjendiser, har 100 000 følgere på Instagram og kan absolutt kategoriseres som kjendiser. Hva synes du om nettroll på? Jeg synes det er veldig gøy, egentlig, å lese. Ja, men det er sånn min guilty pleasure, å sitte og bla gjennom kommentarfelt og bare se hva folk mener om. For de sier så mye rart, men samtidig det er jo helt, altså jeg tenker at nå må de våkne opp litt, og de burde jo kanskje lese artikkelen før de skriver noe. Jeg synes egentlig at de har vært flinke til å blande folk, og så jeg synes det var veldig gøy å se flere influensere den gangen, og det er sånn, ok, det var en del influensere, men samtidig så er det jo
det jo flere og flere influensere som blir kjente. Og så var det jo, for det var jo noen jeg ikke visste hvem var som var på, og så var det jo for eksempel Christian Strand, det tenker jeg jo mange voksne vet hvem var, så jeg tenker, man, jeg synes det blir litt rart å klage på at man ikke vet, hvis man vet bare halvparten, jeg vet ikke hvem de andre og altså, jeg skjønner jo hvis man ikke vet noen der, liksom, men jeg synes de egentlig har vært ganske flinke på det da. Jeg synes det var en veldig god cast i år, og den finalen var den mest sette finalen av Skal vi danse noensinne. Samtidig så det siste året Monster, produksjonsselskapet Monster, produserer Skal vi danse. What? Det skal nå tas over av Nordisk Film TV, tror jeg. TV 2 fjerner egentlig en del kontrakter fra Monster veldig ofte de siste årene, føler jeg. Det, det et eller annet hugler i mosen med Monster, tror dere? Det er jo mulig. Men tror dere Skal vi danse kan få noen endringer når de nå bytter produksjonsselskap? Ja, når det et nytt produksjonsselskap, så blir det jo sikkert noen endringer da, men Skal vi danse skal jo fortsatt være Skal vi danse da. Mm. Håper jeg. Så, men... Og det går jo fortsatt på TV 2. Ja, ja, det gjør det. Så TV 2 har jo mye å si. Det sant, så. Hvem håper vi av influensere skal være med neste år da? Vi som så inne i influenserbransjen. Jeg har skikkelig lyst til å se Nelly på Skal vi danse. Ja, det jeg og egentlig. Det hadde vært gøy. Ja, det jeg vil se deg på Skal vi danse, Ole. Meg? Jeg, dancing with the stars. Det hadde jeg faktisk elsket. Og Vegard Harm, tror jeg har vært her når Skal vi danse. Oi, nå fikk jeg litt frysning faktisk. Men jeg har alltid hatt lyst til, de er ikke influenser da, men de er jo kjendiser, men... Vegard og Bård Ylvisåker. Oi! Hvorfor har ikke de vært på Skal vi danse før? Ja, hvorfor har de ikke vært med? Ja. Nei, de har ikke det. Nei, jeg følte de hadde vært med. Audun, hvor kameramann står, er helt enig her. De må på Skal vi danse. Så Bård og Vegard, please. Hvorfor har ikke de kastet? Og Kalle Hellevang Larsen, selvfølgelig. Og Magnus Devold. De har sikkert eksport. De har sikkert bare ikke sagt ja enda. Ja. Men hva synes man om at Alexander Hetland vant da? Veldig fortjent. Ja, han var veldig flink. Det superflink. Han kjempeflink. Ja. Funkegine virker som hun ble veldig irritert, og hun har klikket litt fordi han vant. Men, nok om det. For jeg snakket om konkludering med Morten Hegseth, og han har jo lagt en ny dokumentarserie som har gått på VG, Homoterapi, som har blitt veldig stor, og jeg personlig har kjent den veldig på kroppen, fordi jeg selv har... prøvd og blitt utsatt for noe lignende, ikke direkte homoterapi kanskje, men de ville be for å gjøre meg frisk, fordi dette er jo tanker jeg ikke er født med, tanker som kommer fra djevelen og sånne ting. Hva tenker dere om homoterapi? Altså, jeg elsker at Morten Hegseth har tatt opp, ja. Fy søren, så bra. Ja, nei. Jeg har den serien skikkelig bra. Jeg synes også det er en skikkelig bra serie. Kom alle episoderne på en dag, for jeg tror jeg så alle på en dag. Alle kom på en sånn nettside kombinert med nettartikler og sånne ting. Jeg så i hvert fall veldig mange episoder på en dag. Veldig bra laget. Og så, jeg synes Morten skal ha en del creds, fordi at han, ok, han kom med personlig mening, men han var også veldig flink til å høre med andre, og faktisk gjøre de journalistiske takene som skal til for å høre andre synspunkter. Da. Absolutt. Veldig god research. Det med at de finner statistikk og studier og forskning. Så jeg synes det var en veldig bra serie. Men det var jo veldig vanskelig å få tak i de andre sidene. De sleit jo en del med å få folk til å stille. Hvorfor? Og det har jeg jo sett i en annen dokumentarserie på TV 2, Norge bak fasaden. At med en gang det kommer sånn kritikkverdige ting, så er det mange som ikke tør å stille og ikke tør å snakke med media. Hva tenker dere om det? Nei, altså, jeg tenker med en gang at det er på grunn av de vet selv at det de gjør er kanskje ikke helt greit. Mm. Men ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si, men grunnen til at hvertfall som jeg føler at hvorfor folk ikke vil stille opp er fordi de føler at de kan liksom ikke forsvare det på en måte da. Mm. Nei, jeg er jo fra det påbegynnende bibelbeltet. Det begynner litt sånn på Karmi og nede i hjørnet. Litt sånn før det, tror jeg. Og jeg har jo vokst opp med kristendom og vokst opp i kristne menigheter og sånne ting. Og på søndagsskole og alt så. Og for meg har det vært kjempefint. Det har vært veldig fin opplevelse for meg å være med på ting, arrangere ting, være på leirer. Men akkurat det har jeg jo. Altså, jeg var jo, når jeg tenker dette, så hallo, jeg var jo med i Twinsing, som jo kristent kor. Og var jo gudstjeneste med skolen hele tiden, spesielt rundt juletider, og vi sang i kirka, og var jo masse sånne, var jo med på alt sånne ting da. Så,
Men så det går det som är på mode. Det är ett väldigt fint samhåll. Ja, absolut. Men det är jag märker ord det genom den dokumentärserien jag såg här en dagen om Norge bak fasaden, går det tog upp Smiths vänner och Jehovas vittnar att det är någon som överdriver denna religion så starkt att de sätter riktningslinjer för hur folk ska leva livet sina och de utsätter så många unge för vanskliga tankar och vanskliga problemställningar för de sån och sån ska det göra sån och sån ska det vara och jag bara blir så frustrerad på någon kristna eller religiösa människor där ute då som tror de kan sätta riktningslinjer för andra sina liv. Att man inte ska ta emot blod från andra. Ja, ja. Du måste dö för Gud och du får inte ta emot blod på sjukhus och du måste dö för det är inte lov liksom. Ja. Ja, där blir det också lite sån för långt för min del. Det blir det för långt för tid. Ja. Nej, men det är allt för långt. Så jag syns alla med bara sån bara för att säga det till folk där ute. Acceptera varandra för den dock är och törra vara dig själv och leva ut som den dock är och inte låta andra sätta riktlinjer för hur du ska leva livet ditt. Det där likar jag inte. Nej. Nej. Det är livet som du själv vill leva liksom. Och så är det väl liksom det är ju inte någon som vet bättre hur du ska leva ditt än du, alltså de bestämmer ju inte det, ikke sant? Jag bara nej, jag blir sån. Jag blir förstår det frustrerad. Ja, och där så där jag syns ju egentligen hela sin uppväxt sån liksom tro och sån är egentligen väldigt fin ting, men så är det när det kommer till det där då att liksom folk ska liksom vara såna, man ska inte göra sån och sån och sån och så blir man ju helt sån där nej. Ja, absolut. Men man måste ju gärna tro så länge man liksom tror för sin egen del. Ja, och så men det akkurat det. Ja, inte bara blanda upp i alla andra. Jag kallar mig själv för kristnomofil och jag tror att det är tro är nog. Och att det är ju när det kommer till kristendom och sånting så eller religion generellt så är det ju människor som har så sätter riktningslinjer och som har varit med och skrivit bibeln för exempel med kristendomen då men det är sån det är skriven av tankar de tänker jag tänkt för Gud och det är skriven av människor så jag tänker det må vara lov att ta ting lite med klippa salt och tolka ting på olika måter. Mm. Och bara törra vara själv. Och det är det man gör. Man tolkar ting på olika sätt. Och det är det som är så trist för det är så många som går i krig i Guds namn och sånt. Men hur ska ni gå i krig till någon ni inte har snackat med? Ja men hallå. Jag syns bara det blir så det är väldigt bara. Kan det hända de tror de har snackat med Gud? Ja, det kan gott vara, men jag syns folk missbrukar troa lite och det är människor som ödelägger religionen och religion egentligen är ganska fin grej. Mm. Men det är kämpekoslig och jag savnar den tiden när jag gick i kor och vi hade övernattning i kyrka. Ja, det var kul. Det var gøy. Men vi kan gå över till någon som sjunger dypt. Lite av en övergång. Billie Eilish. Wow. Jag hade dock ju bara jag politiskt korrekt och bara sjunga. Men varför har Billie Eilish vokst så masse i 2019? Jeg tror egentlig at det er litt fordi hun, det er ikke den musikken eller den stilen eller det håret eller noe som helst som man forventer fra en 17-åring. Og så er det så sykt gjennomført og det er så bra. Altså hun gjør noe som ingen andre har gjort før, så vidt jeg vet, i hvert fall ikke på hennes alder. Og så bare er det så utrolig gjennomført da. Og jeg tenker, og så tenker jeg liksom det med at hun er så ung og sånn, det er jo bare sånn ekstra ting. Fordi du blir jo, jeg husker første gangen jeg fant ut om henne, det var når jeg så den der Vanity Fair intervju som hadde gjort ett år etterpå. Og jeg var sånn, oi, hun virket skikkelig kul. Og så så man jo liksom på stilen, og når man hørte på musikken hennes, at det, oi, her er det jo noe annerledes da. Og så er det sånn, når jeg fant ut at hun var så ung, da var hun bare 16 eller sånn, da blir man i hvert fall helt sånn, jeg kunne godt tro at hun var 25 minst. Så... Men hun har så kul personlighet og er veldig chill på ting og ja, hun virker jo som en som ikke bare prøver å bli satt i en eller annen stol hvor folk sier du skal ha dette imaget og du skal gjøre sånn og sånn og sånn. Det virker som at hun har sin egen stil, men samtidig at hun er veldig snill da, og hun virker som at hun har hodet på plass. Ja, absolutt.
Men du har vel hørt på Billie Eilish fra hun begynte å publisere sanger på SoundCloud? Ja, eller det var jo ikke sånn at jeg var blodfan, holdt jeg på å si, men jeg hørte jo på noe av det hun la ut, bare sånn innimellom hvis jeg kom over det, og så kom jo den Ocean Eyes, husker jeg, på Spotify. Det var vel den første sangen hun faktisk ga ut, og jeg har spilt jo den i hjel, sånn frem til hun kom i det der albumet her nå. Så jeg hadde jo hørt om henne, men jeg, altså, jeg visste jo ikke at det var henne. Jeg visste bare at jeg likte den stemmen, og jeg likte den stilen, men jeg visste jo ikke hvem hun var. Absolutt. Du da, hva tenker du om Billie Eilish, Steffen? Hører du på henne, eller? I starten så likte jeg ikke musikken, nei. Men nå digger jeg den skikkelig. Så. Hører ikke du mye på Bad Guy? Jo, jeg, men det var liksom den første gang jeg hørte den, så liksom, det var så rart, for jeg hadde aldri hørt på sånn type musikk før. Men det er, for, det er jo nytt også, liksom, jeg har ikke hørt noen andre. Det er jo litt annerledes musikk, ja. Jeg merker jo selv at det og det er derfor hun har gjort så bra også, da, tenker jeg. Og, men det er liksom, jeg har hørt den et par ganger, så satt den seg skikkelig i hodet, så nå digger jeg den skikkelig. Jeg føler jeg er ute på sånn hemmelig oppdrag hver gang jeg hører på Bad Guy, det er sånn. Ja, men bare tenk på det. Denne melodien, Bad Guy, Bad Guy. Jeg har faktisk ikke hørt så mye på Billie Eilish, jeg finner ikke så mange. Og så collab med Justin Bieber. Ja, oh my gosh, ja, oh, jeg digger at hun digger. Men det er det jeg synes er så kul, er at hun hun har jo liksom den stilen og veldig annerledes musikk, men så er hun også fangirl av Justin Bieber og sånn. Det er derfor jeg synes det er så kult. Hun er, du kan relatere, sånn jorden er og ja, fin, sånn. Så du kan relatere deg til henne, men samtidig så i tillegg til at hun er også annerledes på den måten der. Og jeg synes, nei, jeg synes hun er veldig kul. Så er hun veldig snill da. Så når du har sett med fanvideoer Fanvideoer ja. Så ser hun veldig snill ut. Og liksom når du har møtt Justin Bieber, og så har vært skikkelig fangirl, og virker veldig down to earth da. Så Billie Eilish er kommet for å bli. Ja. Det tror jeg så. Hun vant jo Woman of the Year pris nylig. Hun tok Ariana Grande, fikk jo den i fjor. Så nå sto hun, og hun er, jeg tror den er den yngste til å noen gang fått Woman of the Year. Wow. Det er inspirerende. Det er veldig inspirerende, faktisk. Det skal jeg også vinne en gang. Woman of the Year? Ja, nei, ja, ja. Ja. Kanskje. Kanskje. Ja, ja, Tina. Den gleder vi oss til. Men hvis vi går litt videre da, da, til andre kjendiser som er litt jordnære, da, da, så kan vi jo gå over til gullsnutten-utdelingen i Norge. Gå fra USA til Norge. Er det jordnære? Ja, men det er jo mange. Jeg føler YouTuberer har jeg litt mer sånn jordnære når det kommer til følgerne sine enn mange andre. Og møter på meetup, så gjør det på en måte litt mer personlig, i hvert fall noen av dem. Men hva synes dere om gullsnitten i år? Jeg vet ikke om du har kanskje ikke fulgt med på gullsnitten. Jeg ser på influenserne da, så jeg fikk det med meg derfra. Nei, jeg husker at jeg synes det var kjempegøy å stå på gullsnitten og se på, og synes det var dritbra. Men i ettertid så har liksom alle vært så negative rundt det, og jeg bare, var det ikke bra? For jeg tror bare folk ikke likte å stå. Alle klager på gullsnitten hele tiden. Men jeg møtte to jenter som var veldig snille mot meg, og så gikk vi til McDonald's og kjøpte Mac'en. Men du synes alle klager på gullsnitten hele tiden? Ja, men det er jo sånn hvert år. Og så tenker jeg sånn, lag deres eget show da, hvis det er så dårlig. Jeg tror det gullsnitten sliter med er det at de ikke klarer å holde seg til en sånn fast greie. De skal bytte konsept. Det er et godt poeng, faktisk. Og endringer hvert eneste år. Det er et godt poeng. Og jeg tror folk blir litt frustrerte da, for de får det ikke inn i hjerterota når alt skal forandre seg hvert år. Og norske mennesker hater forandringer. Og så skal gullsnitten ha en ny type greie hvert år, liksom. Men ja, det er jo til og med forskjellig sted hver gang. Og så er det ulike kategorier. Og så det er jo veldig mye forskjellig. Men i år så klarte jo til og med å rope ut feil vinner, da. Ja. Mødraks vant serie for sånn alle ble sjokkert. Det var noen lørdagskos. Serier, så var det egentlig mange andre serier som var mer etablerte serier. Jeg merker selv at jeg ble litt sjokkert da han vant den prisen. Hva tenkte du, Steffen, du som var der? Ja, jeg vet ikke helt om jeg fikk med meg det, om jeg var på Mac'en da. Åja, herregud. Men det var i hvert fall Nelly som vant pris for det fikk jeg med meg, hun fikk prisen på bussen. Ja, det fikk jeg med meg. Jeg fikk ikke med meg egentlig så mye hvem som vant. Nei, det var Joakim Kleven, så det var veldig kult. Men men jeg fikk med meg at Nelly fikk en pris. Og så, altså når folk roper ut feil vinner, da stusser jeg. Jeg lurer på hvordan de klarte å gjøre det. Hvordan, når det egentlig er en annen som skal vinne prisen, hvordan kan de da få et...
ark på at det Murdoch har vunnet en pris. Men det er jo sånn, det er sånn skeptisk. Dårlig print. Men det er jo sånn som skjedde med han Steve Harvey, eller hva han heter, på Miss Universe og sånt. Og det skjedde igjen her om dagen. Så fikk han feil konflikt igjen, så sa han feil å vinne det igjen. Men hvorfor har de lagt flere konflikter med noen andre sitt navn? Kanskje noen bare planker han egentlig? De må skrive ut den konflikten så rett, og ikke ha masse navn til andre når det egentlig ikke en person som har vunnet. Hva viser det da? Det er jo bra promo faktisk, at man sier feil navn. Ja, altså det, den Miss Universe-greia blåa jo opp. Ja, sant. Men det er det samme som også med tanke på sånne der, ting som er feil, men som kanskje er meningen. Sånn som da Elon Musk avduket den Cybertruck bilen, og så knuste han vinduet, for den skulle egentlig tåle et slag i vinduet med en hammer, så knuste det. Og det er jo gratis PR, for det gikk jo den viral overalt, bare nye Teslaen til Elon Musk knuste, ble knust vinduet på, liksom skulle egentlig tåle det, sånn, så gikk jo det markedsføringen helt gratis. Men ble det solgt mer biler? Han har jo fått solgt sånn 400 000 biler, det var for to uker siden, og kanskje fått solgt enda mer nå, som forhåndsbestilte liksom, så det er helt sykt. Er det den stygge bilen? Jeg synes det er kul, jeg. Den det er en firkantet. Den, ja, den mangler egentlig bare firkantet hjul. Så hadde det vært sånn helt gjennom. Men det er fancy, det er kul. Vi skal kjøpe den bilen, og hun bare, den bilen er så støgg. Hvis vi går over til YouTube-brudd, og kanskje mer spesifikt FML-show. Jeg ble stille. Ja, ja, men alle vet jo, FML-show var den kjæreste kanalen som holdt på i 1-2 år, tror jeg, på YouTube. Kanskje 1-1,5. De var sammen, dokumenterte kjærestelivet sitt, pranket hverandre, gjorde masse challenges, 24 timers challenger og alt det greiene der. Men så i sommer så sprakk nyheten om at the FML show is not together anymore, og det ble slutt. Men jeg må si, jeg har aldri sett et par som er flinkere til å melke bruddet sitt på sosiale medier enn the FML show der. Og YouTube og alt se. Det har de gjort, altså, for jeg har jo ikke fulgt så mye med på kanalen deres før og sånn, og jeg har jo møtt begge to og synes begge virker veldig hyggelig og sånn. Men jeg fikk jo høre mye om rundt det bruddet, masse, og da ble jo til og med jeg nysgjerrig. Ja. Men man blir jo også litt sånn, hva som skjer nå når begge lager video med to som var også sammen, og så er det... Altså, jeg fikk aldri helt, jeg skjønte aldri helt, men jeg ble jo litt sånn, hva er dette for noe? Det kan virke litt sånn sketchy, for det ligger jo sikkert masse bak fasaden som jeg ikke vet noe selvst om. Men samtidig så er det jo, følgerne ble jo i harnisk når de fant ut at det var slutt, fordi de digget dette paret, og mange kan kanskje si at de synes kanalen var litt sånn cringe med at de hadde masse sånn kleine videoer og sånne ting. Men... Tror du det er smart å lage kjærestekanaler på YouTube? Det føler jeg egentlig er veldig individuelt, men jeg vet at jeg hadde jo ikke gjort det selv. Nei. Fordi jeg, altså, mitt forhold er på en måte, det er mitt, om det gir mening. Og det vi har sammen er vår greie, som jeg egentlig ikke har noe behov for å dele med noen. Og så er det jo det at hvis man deler, og så blir det slutt, så blir det et så... veldig mye større brudd, og så er det ikke sikkert at du får taklet det bruddet på den måten du gjerne skulle gjort det da. Absolutt. For eksempel fordi alle vet, og alle lurer og spør, og du ja, altså at man ikke får jobbet med det for seg selv. Men det er jo sånn med mange bloggere og sånne ting, og alle skriver jo at hvis de har vært i et offentlig forhold og det blir slutt, så er det utrolig vanskelig å gå gjennom den kjærlighetssorgen når hele Norge ser at du går gjennom en kjærlighetssorg. Men samtidig så er det flere og flere som lager kjærestekanal på YouTube og gjør det bra på den måten. Det er jo forferdelig kjipt hvis at du har en stor kjærestekanal og så bare blir det slutt og så må du legge den ned og så må du begynne helt på scratch. Liksom. Ja. Ja. Ja, så det jeg tenker er at det er et veldig godt poeng. Det er jo, da blir det jo veldig mye rundt det, og det er jo kanskje mange ting man ikke engang tenker over som da plutselig, fordi hvis du skal slå opp med noen, så burde jo ikke en av tankene være, åja, men hvordan blir det da med businessen vår, og med de som ser på det, ja. Nei, det er ikke det vi skal tenke på. Ja, men, så, og det er jo det som naturligvis, som Hanna sier, det er jo det som kan skje da, at man begynner å tenke på veldig mye annet når det kommer til bruddet, fordi at det er så offentlig. Ja, ja. Men samtidig så er jeg også tenker litt sånn, men skal man ikke gjøre ting, fordi kanskje en dag så slår man opp, og så, altså, ja. Men man kan jo, det kommer jo litt an på måten man gjør det også på da. Noen har jo kjærestekanaler, men de deler ikke like mye som andre gjør, og kanskje fokuserer mer på
litt sånn av hverdagslivet og ting de gjør og challenges og sånne ting da. Men ja, jeg er helt enig med han at det tror jeg veldig sånn individuelt. Men det jo på en måte det hvis det går skjeis også, så det jo det altså, dere har jo på en måte blitt avhengig av hverandre på grunn av dere har en kanal sammen. Og hvis dere gjør det bra på den kanalen og så går det slutt, så jo hele kanalen vekk også. Og hvis det på en måte en karriere, så jo den karrieren, da må du gjøre noe nytt da. Men nei, det vanskelig. For jeg tenker liksom på, siden jeg med på Instagram og sånt da, så liksom jeg følger jo mange travel couples og sånt på Instagram, og det ser jo utrolig fint og flott og greit ut, men hvis du da har en Instagram-konto med 800 000 følgere, og den basert på kun dere to i hvert eneste bilde, og slår dere opp, så må dere jo da lage en ny bruker, eller hvem skal ta over den ene brukeren dere har, og hvis det på en måte er jobben deres, da, livet deres. Så det er veldig vanskelig det der. Det er kjempevanskelig. Men en ting jeg tenker på er jo at, for nå snakker vi veldig mye også sånn hvis man slår opp, men det kan jo faktisk... Det kan jo komme utfordringer underveis også. Det jo ikke bare sånn at hvis man starter kanalen, så alt for fint og flott fantastisk til man slutter. Det jo faktisk, jeg følger med på en kjærestekanal, og det heter Jess and Gabriel. Og da sa faktisk han, Gabriel, sa jo at jeg vil ikke liksom, for det så lett for at man gjør ting fordi det på kamera, og liksom, ja, når jeg søt mot kjæresten min, jeg vil liksom ikke at det skal bli en sånn greie at jeg, ok, nå har kamera her, så gjør jeg dette på grunn av det, at jeg vet at dette får sånn, liksom søte reaksjoner og sånn. Så det jo, det kan jo komme sånne utfordringer med det også. Men så tenker jeg at hvis, ok, hvis man slår opp og da må man finne på noe nytt, altså da har du jo fått en følgebase, så jeg tror man får jo veldig mye bra ut av det, selv om, ok, kanskje man slår opp en dag. Så det liksom, jeg tenker at det veldig, det man får bare se selv. Ja, ser du noen som tar deg med på oppturer og nedturer og alt? Det ja, sånn, ja, så man kan ikke gjøre ting fordi kanskje nei. Noe dumt skjer en dag på en måte. Altså, det blir jo litt sånn. Men apropos YouTube, jeg tror vi må gå videre her. Det jo mange som satser på YouTube og på sosiale medier og alt sånt. Tror du YouTube tar over for blogg, Tina? Jeg tror det kommer alltid til å være et marked for tekst, og mange som liker tekst. Jeg merker at jeg selv faktisk tror jeg leser mer nå enn jeg ser på video, bortsett fra hvis det en veldig spennende intervju eller noe sånt. Jeg tror ikke det kommer til å ta helt over. Jeg tror, for, altså, naturligvis så blir jo YouTube ofte litt mer personlig og sånn. Du får høre stemmen, du får se hvordan de beveger seg, alt det på å si. Liksom sånne ting da. Men jeg tror det fortsetter å vokse og kommer til å være større. Mm. Til en viss grad selv om blogg faktisk er jo litt enklere å holde styr på en blogg sånn sett. Ja, absolutt. Men jo, videoengasjement har bare blitt så viktig det siste. Men jeg tror ikke blogg kommer til å falle helt bort. Nei. Det tror jeg ikke. For nå ser vi jo det her med Hegseth. Det er Rød Løper, det er NRK Nyheter, det er Flipklipp, det er Fjerde Etasje, det er Nordic Family. Det er masse forskjellige YouTube-kanaler der ute. Det er så bra at Norge kommer seg på det der. Det er jeg så glad for. Fantastisk. Du er den Steffen som fokuserer mest på bilder. Hva tenker du om video? Jeg ser det egentlig bare på video fremfor å lese meg opp på ting. Da. Men ja, det er jo på en måte, som dere sier med tutorials og sånne ting, da, så er det kun YouTube og går rett på YouTube og søker på how to, bla bla bla. Men ja, noe må man jo lese seg på også. Da. Men jeg foretrekker video hvis jeg måtte velge noe liksom, mellom de to. Så... Ja, hvis det er mye lettere å... Vi er kommet for å bli, med andre ord. Ja, for det er, liksom, det er lettere å på en måte se visuelt og få bilde i hodet enn å lese det og tenke visuelt via tekst. Mm. En annen ting jeg liker med tekst, jeg må bare skyte inn her med det her. Mm. Det er når jeg litt sånn utålmodig av meg når jeg skal lete etter ting. Ja, jeg skjønner det. Ja, så kan jeg skumlese. For det blir ikke det samme en video. Nei, du må jo sitte og skumme. Det er vanskelig å bare sitte og skumme og bare spole i videoen for å prøve å finne akkurat den tingen de sa kanskje i en video for i 2016. Hvis du googler det, så får du teksten opp og kan kanskje trykke sånn CMDF og så bare finner du akkurat det ordet du vil ha i teksten. Så det er fordelen. Men jeg er jo veldig glad i video. Men jeg skulle si, fordi journalistikkbransjen i Norge er jo litt sånn mer chill i Norge enn han er i utlandet, som for eksempel med paparazzi og sånne ting. Men så, nå tenker jeg jo selvfølgelig på denne sjamanen, den selvutnevnte sjamanen og Martha Louise,
Det har jo vært en av de største nyhetssakene i Norge i 2019, med presse som presser seg fram og skal ha det første intervjuet med sjamanen når han kom ut av Godmorgen Norge studio. Og det følte, når jeg så den videoen, så føltes det skikkelig ut som jeg var i USA. Hvorfor tror du vi er så slapp på ting i Norge, skulle jeg ikke si, i forhold til USA? Det vet jeg ikke egentlig, men jeg skjønner jo at alle vil snakke med sjamanen da, for at det er jo ulikt noe annet enn vi har hatt her før noen gang. Ja, ja. Altså, jeg vet ikke, altså i USA så er det, hvis man bare skal se på det sånn helt generelt, så er det jo mer sånn syke ting som skjer i USA. I Norge så kan politikerne gå og handle uten at noen skal følge etter dem liksom. Altså det er mye mer avslappet forhold her da. Men den sjamanen er sånn, han har vi jo aldri sett noe sånn lignende av før, men jeg, som har vært i media. Kan noen forklare meg egentlig? Altså, jeg vet litt, men ikke... Martha Louise, altså prinsesse Martha Louise, har blitt sammen med en fyr. Sjaman Durek, som kaller seg for Sjaman Durek. Okay. Og han har skrevet bok hvor han blant annet hevder at hvis du selv har lyst til å dø, så får du kreft. Fordi tanker gjør at du får kreft og ødelegger. Så han har skrevet en bok om det, og han har masse forskjellige meninger om altså, alt. Altså, meningen hans er da veldig kritisert, da, for å si det sånn. Altså, nå skal jeg ikke si hva som er riktig og galt her, men altså, han er, han har veldig sterke meninger om at typ, spis den platta her, så blir du frisk, og hvis du ikke blir frisk, så er det din egen feil. Når det er sånn holdning til kreft og sånn, for eksempel, og det er jo sjeldent vi har en sånn som står og snakker til media i Norge, så det er jo klart... Som samtidig er sammen med Norges prinsessa. Ja, inn på kongehuset liksom, hele veien. Rett inn på kongehuset, og så ville jo ikke... Jeg husker ikke hvilket forlag det var som ikke ville gi ut boken hans, for det er jo ikke... Kaplan Dam, tror jeg. Ja, det var et sånn stort forlag som ikke ville gi den ut, og så fikk han da gitt den ut på et lite forlag i stedet, men den er jo veldig kritisert da. Og kontroversiell. Ja. Så okay. Det blir spennende å se hva sjamanen finner på i 2020. Og det synes jeg er underholdende å se på, ja. Ja, men det er jo kjempespennende. Det er jo morsomt å se at det er litt fytt i norsk presse, da. Ja, den delen er gøy. Ja, det er kjempegøy. Det er jo det som er gøy. Altså, jeg er glad han ikke bestemmer noen ting, holdt jeg på å si. Altså, tror jeg også det der med at det er jo også noe med at i USA er det jo mange mennesker. Mm. Så, og her er vi ikke så mange, så blir ikke automatisk like. Liksom. Nei, nei. Absolutt ikke. Mye futt. Men nok om det, jeg tror vi skal gå over til slutt snakke om trender og clickbait med Ole Wold og Helene Skogstad. For det har jo vært en del trender på YouTube i 2019, som 24-timers challenge. Og Ole Wold har jo vært flink til å kritisere og sette YouTuberer på plass og sånne ting. Nå er under Norges største medier. Men hvor gøy er det når YouTuberer kommer seg inn i store hus og vokser gjennom trender og sånne ting? Hva tenker dere om det? Jeg synes jo det er veldig gøy, fordi det som også er gøy med akkurat de to, altså Ole og Helene, er at de er jo råflinke. Altså både YouTuber også til å snakke og... De er bare veldig flinke da. Jeg har ikke hørt på podcasten, men jeg har jo sett videoer av dem, og jeg har jo sett den flashback-serien til Ole, og så kjenner jeg jo Helene ganske godt. Og jeg synes det er veldig kult, fordi der så har jo VG vært veldig flinke til å velge profiler, og ikke bare fordi disse har følgere, men jeg tror nok de har tenkt også, ok, de her er flinke til det de gjør da. Så jeg synes det er kult når mediehus recognize. Absolutt. Og Helene Skogstad, hun har jo lagt masse videoer som har gått bananas på YouTube. For det har jo vært masse trender, for eksempel med 24-timers challenge og everything på YouTube. Hvor viktig tror du, Steffen, da, det er å henge seg på alle disse trendene som kommer på YouTube? Nei, det er jo viktig hvis du vil ha seere og ja, følge trenden på en måte være relevant, da. Mm. Så, men det er jo på en måte hver sin smak. Noen vil jo ikke være på trendet, siden de vil ikke gjøre det som alle andre. Og de kan få seere av det også. Ja, ja. Men det er liksom, den lette måten er jo på en måte å gjøre det som er på topp, som slimvideoer og sånne ting. Det er liksom de som lager masse slimvideoer, så er det de som ikke lager det i det hele tatt, siden de er skikkelig mot mainstream. Da. Det er sånn. Men det er på en måte det, også det samme som å reise også da, hvis vi skal ta bildet i Instagram-delen også, som jeg er mest opp i på en måte, så er det på en måte, det er litt det samme som hvis du ser en fin plass på Instagram, så er det sånn, dit vil jeg reise, og så ta bildet akkurat den plassen, og det er på en måte det samme som
det som slår an på YouTube med sånne ting da. Men jeg tenker litt sånn, det jeg tenker på er litt, hva er motivasjonen bak det, hvorfor gjør man det? Det er jo, for eksempel deg, Steffen, kan jeg se om at det er ikke bare fordi du vil ha likes, men det er fordi, det er kreativt. Altså, det er en fin plass, liksom. Ja, det kan jeg se for meg, hvordan ta det bildet. Sånn, og så tenker jeg, hvis man, hvis jeg hadde fortsatt vært YouTuber, og så jeg hadde sett, oi, denne videoen så gøy ut å lage, så kunne jeg godt lage den, men det er jo sikkert mange som, selvfølgelig også tenker på, åja, dette får views, altså som muslim for eksempel. Mm. Ikke sant, når det sitter unge voksne og eldre tenåringer, så kan man, men altså mange av de tar jo også, det er jo fordi seerne vil se det også, så ofte så, det er jo sånn de vil gjøre det for seerne sin skyld og sånn også, men det er jo litt sånn, jeg tror det er litt ulik motivasjon bak å hoppe på trender da. Og så Helene synes jeg starter på en måte litt trender. Ja, ja. Sånn, hun har vært med, og hun er kreativ oppi. Hun er veldig kreativ. Her mindset, skal vi til å se. Og så er hun et vinnende vesen. Mm. Og, hun er det. Ja. Men jeg tror vi har en god fremtid foran oss på YouTube, og jeg tror 2020 blir et veldig spennende år, sånn YouTube-messig, og sånn ting som kommer til å skje da. Hvilke forventninger har dere til 2020? Jeg håper det kommer noe nytt. Noe nytt? At ikke sånn. Det bare er de typiske videoene vi er vant til. Litt sånn, ja, jeg vet ikke, noe nytt. Jeg tror vi kommer til å få se mer og mer, eller flere og flere YouTubere, ikke bare på YouTube, men på TV. Og for det er liksom det har skjedd i år da. Det er liksom virkelig kommet frem i år at nå begynner det faktisk å skje ting da, at folk begynner å få øyne opp for YouTuber og influensere generelt. Ja, vi blir tatt inn i varmen. Ja, så jeg tror vi kommer til å se enda mer av favoritt-YouTuberne våre på TV-programmer. Det er skikkelig spennende, altså tenk i fremtiden da. Ja, ja. Hvor mange som er YouTuber nå, som vi da kommer til å se på TV også om 10 år, og så kommer til å sitte liksom, toppen i TV2 om 20 år. Det er sjukt å tenke på. Hvis TV2 fortsatt. Er det greit? Ja, nei, det er Mondelia Media. Det er Mondelia Media. Vi får se. Da er Mondelia Media det nye medieimperiumet, så bare følg med på oss. Oss. Det er jo faktisk et nytt presidentvalg i 2020. Tror du det kommer til å påvirke året en del? Denne valgkampen i USA er jo alltid insane og intens, og egentlig litt underholdende å følge med på, for de finner jo anklager mot hverandre hele tiden, og kjemper. Det er jo nesten rene krigen. Altså jeg er jo veldig politisk engasjert egentlig. Litt som på avstand da. Jeg tar ikke noe del i det selv. Så jeg synes det er skikkelig gøy å se på hvertfall. Jeg har ingen tanker om det valget der. Men det skjer jo sikkert sånn. Jeg lurer på om man blir hjemmevalgt altså. Wow. Det er sånn folk sier. Fordi folk sier at de ikke liker. Men det er jo veldig sjelden at en president i USA får sitte bare 4 år. Så mest sannsynlig så blir han valgt til 4 nye år. Selv om de kanskje ikke vil ha. Og det er jo mange, altså økonomien der og sånn, går jo veldig bra. Så det er, jeg husker ikke hvor jeg hørte det, men en eller annen sa, ok, jeg liker han ikke, men han gjør ting for landet, altså det går oppover for landet, så det er jo muligheter for at han blir gjenvalgt. Men det er jo veldig skummelt med en president som er den mektigste personen i verden, som for eksempel sitter og mobber små jenter på Twitter, for eksempel gjennom Greta Thunberg og sånt. Det er ikke så kult. Men er det han som skriver de? Det kan, men det, jeg vet ikke, men han mener jo veldig masse, så det kan jo være han mener dette. Men det er så rart, så, som jeg så den siste tweeten han hadde med om Greta Thunberg, da. Det var i går eller foregår selv nå, så skrev han, det er liksom, det er så sinnssykt barnslig måten han skriver på. Ja, det synes jeg er litt rart. Men liksom, hvem er det som skriver? Og jeg skjønner ikke, hvis det er en annen som skriver, hvorfor lar han de skrive sånn? Jeg skjønner ikke det greiene der. Jeg skjønner ikke, er det PR? Eller, jeg skjønner ikke det. Jeg tror egentlig ikke det. Altså, jeg tenker at det kan jo ikke være PR når han drar det så langt over så lang tid. Men det kan jo godt hende, det er det, for det funker jo. Men når vi tenker på Donald, da, det kaller han for Donald. Så ser vi jo tendenser til dette i Norge, da, med Silvi Listhaug som skriker ut om hva hun vil skrike ut om hun de siste årene, om kjøtt og innvandring og alt det. Jeg tror nok Trump er litt mer, hva er det, blir det? Kontroversiell? Kontroversiell, ja. Ja, ja. Og så litt, kanskje litt mer barnslig tweets og sånn, men det er jo mye oppstyr, hvis jeg skal tenke på oppstyr rundt mennesker og... Ja. Og politikere på sosiale medier, er det egentlig deg som styrer alt selv, eller er det en presseådgiver? Følg med i neste episode, jeg tuller. Apropos det der, så, i hvert fall med kjendiser, jeg blir faktisk litt sånn overrasket, for jeg sendte en melding til en influencer, en stor influencer her i Norge,
Så fikk jeg svar fra manageren. Så ja. Det, jeg tror nok det mer sånt enn vi tror. Ja, det nok mer folk som styrer ting og vrir ting litt om enn det sånn som det egentlig skal være. Men da må de jo ha veldig mye tillit da, for jeg for eksempel hadde ikke latt noen styre min Twitter, og så må jeg siteres på det den personen her har skrevet. Jeg lurer på. Men det er jo derfor det heter presserådgivere også da. Jeg lurer på hva den jobbestillingen heter til Trump som tweeter for Trump liksom. Sånn sosiale medier ansvarlig Twitter for Donald Trump liksom. Og kanskje det egentlig bare en som ikke liker han og sitter her og har det kjempegøy liksom. Ja. Men tenk å bare kunne skrive tweets på vegne av en annen person da. Men jeg husker jo at siden det var så mange som snakket, jeg kunne jo ikke så mye om amerikansk politikk da, men det var jo det forrige valget. Og da var det veldig mange som sa at han sier så mye dumt og bla bla. Og så ble jeg jo da overrasket over at han vant det valget. Mm. Jo, men så, men så tenkte jeg, jeg tror det var faktisk en norsk team eller noe sånt, hvor det var, jeg hørte noen sa et eller annet med at men han fikk så innmari mye PR, at det ikke rart at han vant. Mm. Så, jeg vet ikke. Men hvis Mo ser på hvem som fikk mest stemmer, så fikk jo Hillary Clinton 1 million mest. Mer stemmer enn han da. Men sin på grunn av systemet, det der staten og sånt. Ja, for at du skal vinne stater og sånne ting. Men vi ser jo her at det amerikanske valget tror jeg kommer til å underholde oss alle der. Vi er jo bare engasjerte her når vi snakker om amerikansk politikk, tydeligvis. Og jeg tror det kommer til å prege store deler av 2020, fordi det faktisk holder på fra januar og frem til sånn oktober, tror jeg det. Uansett så blir det spennende å fylle med. 2020 blir et spennende år, og jeg tror vi har masse gøy i vente. Følg med på UpClose TV. Følg med på UpClose TV. Der skal vi snakke med alle. Alt fra MGP-stjerner til artister og YouTuberer og everything. Neste år, i starten, så har vi jo et intervju med stylisten til Kim Kardashian. Ja, rett wow. Inn i det, så har vi møtt Kim Kardashian, sin stylist. Rikke. Hun er norsk. Hvordan var det møtet? Det var kjempehyggelig. Altså, hun så jordnær og så hyggelig. Og altså, vi satt jo og pratet lenge etter intervjuet også. Og så gikk vi til en restaurant, satt og spiste og gikk en tur etterpå der på Hollywood. Og hun bare var kjempesøt. Og nei, det var veldig morsomt å høre ulike historier og sånn. Så hun, men hun er, altså, hun er fra Norge, dro til LA og har jobbet skikkelig hardt for å kunne være i LA og jobbe da. Ja, ja. Så jeg gleder meg veldig til folk får høre de intervjuene. Jeg gleder meg skikkelig til å se de intervjuene. Du har enda ikke vist meg noen smakebit her, så I'm pretty excited. Og det var filmet i LA, folkens? Ja, det filmet i LA, så Tina var på jobbtur der. Eller kos og jobbtur. Kos og jobbtur. En blanding. Men det viktig å blande business and pleasure. Ja, ja, ja. Dagens råd. Eller hva, Steffen? Ja. Men jeg vil bare oppfordre alle. Mitt beste råd til 2020, folkens, er å ta vare på hverandre og ikke kill each other, you can't do that. Det var veldig dårlig. Veldig dårlig råd. Men jeg, bare, jeg synes det er så viktig å oppfordre folk til å ta vare på hverandre og være gode venner og holde sammen. Kan ikke alle gi ett råd for neste år? What's your råd for 2020? Man trenger ikke bare å spise godteri på lørdager. Det verste var at jeg faktisk vurderte når du sa det der. Nei, hva var det du sa først? Det er lov til å, jo, så skulle jeg spise godteri bare for å tulle, og så kommer du med godteri. Det var egentlig litt tulleråd, men det er litt seriøst da, for det er veldig mange som, altså, ta en sjokolade hvis du har lyst på det. Gjør det du har lyst på, eller gjør det du har lyst på. Det var hele moralen min egentlig, gjør det du har lyst til. Det var poenget. Do whatever you want. Tenker du da, Steffsy boy? Nei, utfordre deg selv. Det var veldig jeg er veldig dårlig på å si R. Utfordre deg selv. Der har vi det. Akkurat så Else. Og smil og vær glad. Ja. Og gi klem til de du er glad i. Og I love hugs. Du da, tiny girl 97. Det første jeg tenkte på når Hanna sa det var, ja, gjør det du har lyst til, men tenk også på om det er bra for deg. Mm. Men så tenkte jeg at jeg hadde lyst til å komme med et enda mer kreativt råd. Nå kommer CEO Tina i mediebyrået Modelia Media inn med råd. Følgende råd. Bedre med dobbelt moral enn ingen moral. Lytt til kroppen din. Det tror jeg er et veldig viktig råd.
Hvis du må fise, så fiser du. Men jeg tror det viktig å kjenne sine egne begrensninger og lytte til kroppen. Da. Det jo ikke presset deg til noe du selv kjenner at dette klarer jeg ikke. Og så ta pauser. Husk å ta pauser, for det skikkelig lett å glemme hvis man liker det man gjør. Mm. Og da, nå snakker vi ikke bare sånn hvis man litt trøtt om morgenen, men da snakker vi sånn... I livet generelt. Ja, man, hvis man kjenner på et stress. Mm. Så, men jeg vil gjerne gi meg selv litt kurs, for jeg har blitt veldig flink på det dette året her. Mm. Det ja, men helt, du har jo virkelig bygget deg opp. Yeah, random applause for Tina. Og med det så avslutter vi denne årets recap fra året 2019. Og vi håper dere vil være med oss inn i året 2020. Det blir masse gøy å følge med på. Så følg med videre og ha en nydelig, det kan ikke si en nydelig jul nå. Godt nyttår. Ha det bra. Love you guys. Ha det! Applaus til Ole! Thank you!